2-8 år og skulle høre en sang som ikke var så nekva av country, men hin veien massivast av være en typisk forskjellig sang. Her Tommy Wynette og samstarvet med sangeren Mark Gray. En sangare som var framme ta, miskais i 80-årene, men som vi annars ikke vet så nekva om. Men hessen sangren utmerket vår. Barry Mann har beskrivet tonleggen, og Dan Hill-årene. Hessen Dan Hill kanadisk sangare,